Hei sånn alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny challenge her på kanalen min. I dag så leker vi Random Genetic Challenge med hunder. Så det vi da starter med da to hunder som vi da leker med genetikken på. Og så til slutt så skal da de to hundene få barn. Og jeg vil også gjøre det samme med katter. Så det vi da gjør at vi trykker tre ganger på terningen på hver eneste ting. Så da starter vi da med navn. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mitzi Hagen. Og så trykker vi da tre ganger på den her, og vi vil da gjøre det samme på alt. 1, 2, 3. Oh, this is cute! 1, 2, 3. Det ble helt sammen. Kroppen. 1, 2, 3. En, to og tre. En, to, tre. En, to, tre. Jeg hoppet litt på den grønne der. En, to, tre. Hvorfor får jeg bare sånne kjedelige farger? Jeg får sånne kule knæsjfarger. Jeg vil ha en sånn hund! En, to, tre. Ok, you impress me. 1, 2 og 3. En, to og tre. En, to, tre. En, to, tre. Øyene kan vi, hvis vi huker av den, så kanskje vi får sånn random øyer. En, to og tre. Skal vi legge på litt klær også? Bare sånn for morskyld, det har ingenting å si på genetikk som vi gjør. En, to, tre. This is cute. Og så kaster jeg da terning tre ganger her, og så legger jeg sammen de tallene, og så teller jeg da ifra her, og så går jeg nedover. Når jeg for eksempel har en sånn som den her, så den har jeg allerede, da vil jeg da hoppe over den. Så da får jeg da 5, 2, da er vi også oppe på 7, og 2, så 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Skvetten, disse hundene er lettskremte og liker å gjemme seg. De trekker seg som regel unna slåssing. Jeg kan se på meg at han her er den typen. Da det et trekk til. 1, 2 og 5. Så det vil altså da si 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aktiv. Disse hundene har mye energi. De liker å løpe og gå tur. Så da lager vi en hannhund. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kubbe Solberg. 1, 2 og 3. De er så søte, de små dyr her. 1, 2 og 3. 1, 2, 3. 1, 2 og 3. 1, 2, 3. Og her er det mange farger. I'm excited! Kanskje får vi en sånn kul farge. Jeg lover å håpe. Det er veldig lov å håpe. 1, 2, 3. Damn it! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sweet! 1, 2, 3. Love you, game. 1, 2, 3. Oh my god. This dog!
En, to, tre. Hva det her? Det ser ut som en sånn der Spore-karakter. En, to, tre. En, to, tre. Det blir bare mer og mer Spore. En, to, og tre. Så tar vi vekk den, sånn at vi da har muligheten til å få ulike øyne. En, to, og tre. En, to, og tre. Oh my god, ja! This is the coolest dog ever! Og så er det da personlighetstrekken igjen. En. Altså tre da. Bråkmaker. Jeg kan se på meg at han her en bråkmaker. Disse hundene pønsker på noe, de oppfører seg ofte dårlig, og kan til og med oppfordres til å gjøre det. Så du svarer med å prøve å bæsje. To. Altså seks da. En, to, tre, fire, fem, seks. Skvetten. Det det samme som andre. Så han har en bråkmaker, leken og skvetten. Det høres ut som en litt sånn dårlig kombo. Men ja, ja. Lek med genetikk. Kubbe og Mitzi. Det var et forferdelig dårlig bilde av Mitzi, men greit. En, to og tre. Oh my god, this is so cute! Hun skal hete 1, 2, 3 Kia Solberg 3 6 altså 9 og 4, da har vi da 13 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8, 9, 10 11, 12 13. Snushane. Disse hundene naturlig mer nysgjerrige og liker å undersøke forskjellige ting rundt i huset. 3, 4, da har vi 7, og 3, så da blir det altså 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hårete. Disse hundene etterlater seg hauger med hår, børs pelsen deres ofte. 3, da er vi oppe på 6, 4, så 10 en til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Vennlig. Disse kjælenyrene er som regel vennlige mot simmer og hilser ofte på simmer de treffer. Der tok jeg en liten sånn kreativ twist. Oh my god, you're so cute! Så la oss se deg som voksen. This is scary. Det prikk lik som faren sin. Vi tar den tilbake til valp. Det var mye søtere da. Så får vi oss en sønn også. Tilfeldig sønn. En, to og tre. Se på øya. Søt da. En, to og tre. Mattis Hagen. Og så er det da personlighetstrekkene. 5, 4, da er vi på 9, og 4 en gang til, så er vi da på 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 og 13. Snushane den også. 4, 2, 3, så 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Frotser. Disse kjæledyrene spiser oftere og er mer grisete. Det kan jeg se på meg på grunn av øya går sånn. 2, 5, 1. Så 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8. Sofagris. Disse hundene liker å bruke lite energi og foretrekker å slappe av sammen med eierne framfor å løpe rundt. Så la oss se deg som voksen. This is scary. Altså, de var søte, det skulle de ha. Men, herregud, de ligner på foreldrene sine. Jeg tror uansett at jeg takker for meg her nå. Jeg vet at jeg kan prøve å gjøre det beste ut av de hundene her. Men jeg vet ikke hvordan jeg skal få til det her. Altså, jeg kan ta pels, men jeg får på en måte ikke gjort så veldig mye med pelsen. Og ja, jeg kan for eksempel gjøre sånn, men det er sånn, det blir jo ikke noe bedre. Det er jo en fargeklatt det her. Så, og jeg kan jo legge til klær for eksempel. Men det bare understreker at det her er helt fantastisk crazy challenge. Og den er så morsom, og jeg håper at du gjør den. Og så håper jeg at du også ser på den med katter. Det er en glede jeg meg til. Men uansett, da vil jeg takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!